Forslaget til revidert nasjonalbudsjett er klart. Regjeringen og støttepartiet SV øker utgiftene med 2 milliarder kroner. SV sier de har fått gjennomslag for økte ytelser, deriblant økt barnetrygd og økning av sosialhjelpetjenestene, og partiet hevder de også har fått betydelig gjennomslag i klimapolitikken. La oss ta det siste først, Kari Elisabeth Kaski. Du er finanspolitisk talsperson for SV. Hva betyr betydelig gjennomslag i klimapolitikken i denne sammenhengen? Ja, det er jo en pakke, rett og slett, med ulike typer tiltak og virkemidler, som er en kombinasjon av politikk for å kutte utslipp på kort og lang sikt. Ulike virkemidler for å få raskere omstilling av norsk økonomi vekk fra olje og over på nye grønne næringer. Og så er det jo også en satsing på utbygging av fornybar energi, på solenergi konkret. En pakke på det som jeg mener har blitt skikkelig bra, fordi at det kan rulle ut sol mye raskere i hele landet, og det vil bidra til sårt tiltrengt fornybar energi med mye mindre konflikt. Men havvinden skal først behandles neste år? Ja, i revidert budsjett, nasjonalbudsjett om et år, så skal regjeringen komme tilbake med virkemidler og tiltak da, for at vi skal kunne elektrifisere oljeinstallasjonene med havvind. Det vil både bidra til en raskere realisering av havvind, men også at vi får kuttet de utslippene fra oljeplattformen, og det må vi for å nå målene. Jeg leser jo at MDG ikke er veldig imponert. Det må kuttes 7% i året for å oppnå regjeringens klimamål. I fjor så ble det kuttet 0,5%, så kuttene må altså opp 13-14 ganger det man kutter i dag, eller man kuttet i forrige år. Er SVs initiativ med disse 2 milliarder ferske kronene et eksempel på at det kommer til å skje? Så SV har ikke det ene ansvaret for at regjeringen når klimamålet. Det ansvaret er Arbeiderpartiet og Senterpartiet nødt til å ta. Jonas Gahr Støre var nylig ute og bekreftet at klimamålet for 2030 står ved lag, og da må regjeringen komme med flere klimatiltak, for det er helt riktig at vi ikke er i ferd med å nå de klimamålene i dag, og at vi ikke har nok klimatiltak som kutter utslipp på kort sikt, sånn som situasjonen er i dag. Så det er klart at vi har forventninger til statsbudsjettet i høst. Geir Pollestad, finanspolitisk statsperson for Senterpartiet, som også har den ansvarlige statsråden for finans og slikt. Hvor ansvarlig er det å øke bruken av oljepenger med ytterligere 2 milliarder for å få med seg SV? Det er sånn at før forhandlingene så var oljepengebruken på 3% i tråd med handlingsregelen, og når vi er ferdig nå så er det 3%, vi har økt det med 1,5 milliard kroner, og dette er ikke sånn millimeterregning. Vi har holdt igjen i høst i pengebruken, det viser seg å være helt rett, fordi at nå er det i revidert Ukraina-pakke, det er høy kostnadsvekst må kompenseres for, så har vi rom til å gjøre det nå. Så dette er et ansvarlig budsjett som vil sikre trygghet i norsk økonomi. Så SV kunne fått mye mer altså, når vi ikke får en promille engang? Så det har ikke vært viktig for oss først og fremst å øke pengebruken nå. Det vi har vært opptatt av, det er varige økninger fremover. Det har vi fått på barnetrygd. På barnetrygd så har vi altså økt barnetrygd for unger over 6 år med 3000 kroner siden 2022. Det er et skikkelig løft på en velferdsytelse som har stått stille i alt for mange år. Vi øker sosialhjelpen med 10% varig, og vi får et løft på kollektivtrafikk der statens bidrag nå skal være 70%. Det hadde regjeringen tenkt å nå i 2030, og det er jo verdt milliarder på sikt. Hva var vanskeligst? Altså, på det som det blir brukt penger på, om det er barnetrygd, klimatiltak eller kollektiv, så er vi jo veldig for det. Vi har jo vært opptatt av å holde nede den totale pengebruken. Det har vært viktig for oss, og det er fordi at vi er mer uenige med SV når det kommer til inndekningene enn når det kommer til satsingene, og så har det vært viktig at det vi har på klima og miljø også er tiltak som på en måte har en reell effekt, men som også kan bidra til industriutvikling og teknologiutvikling i Norge. Så det mener jeg at vi gjennom disse vegene vi har forhandlet, har beveget oss mye og landet på veldig kloke og fornuftige fremtidsrettet klimatiltak som jeg gleder meg til vi skal gjennomføre. Helge Orten, du er stortingsrepresentant for Høyre og finanspolitisk talsperson, og således misfornøyd, eller hva?
Jeg kan jo begynne med det som egentlig synes det er veldig bra, nemlig at de har fått økt barnetrygda. Vi foreslo jo allerede i budsjettdiskusjonene før jul og i vårt alternative budsjett, nemlig å øke barnetrygda til 3000 kroner, og det er nå på en måte også SV og regjeringspartiet kommer frem til. Så det er jo fint, men når det gjelder oljepengebruken så er vi litt overrasket over at de fremdeles legger seg på en sånn linje som de gjør, nemlig at det ikke er annen inndekning mer eller mindre her i forliket enn å bruke mer oljepenger. Og vi vet at vi har, før jul så var regjeringspartiet tydelig på at det var viktig å holde igjen, nemlig fordi økt oljepengebruk kunne da påvirke renta og få den til å gå raskere opp enn det som ellers ville være situasjonen. Så øker IRNB, riktig nok, med en del nødvendige utgifter med 56 milliarder, og så har vi nå et forlegg som også er finansiert med en ytterligere oljepengebruk. Så vi er litt bekymret for hva dette vil bety for renta fremover og for presset på økonomien. Det er jo vår hovedinnvending, sånn i utgangspunktet. Nå er det sånn at oljepengebruket dette året er 374 milliarder rundt det. Høyre legger seg noen milliarder unna. De bruker en mengde inndekninger som de ikke ville ha brukt hvis de satt i regjering, men de tar også ganske massive kutt som vil ramme næringsliv og folk i hverdagen. For å ta et eksempel hva Høyre reduserer, så tar de ned 1,1 milliarder til fylkeskommunene. For Helge Orten sitt heimfylke så betyr det 71 millioner mindre neste år. Og vi vet at der er det et rop etter å kjøre mer ferje, holde oppe ferjeaktiviteten for eksempel. Og det er ting som Møre og Romsdal fylkeskommune vil slide med hvis Høyre sitt opplegg går gjennom. Så Høyre sine kutt har konkrete virkninger i hverdagen til folk, og det har vi vært opptatt av, at vi skal innenfor et stramt opplegg greie å prioritere viktige satsinger i hele landet. Orten, kuttlista til Høyre kom i ettermiddag. Hva er det viktigste? Ja, både for så vidt hva vi vil ta ned av utgifter, men også det vi satser på. Akkurat nå snakker vi om hvordan dere skal kutte. Og vi mener at det er viktig at vi har et krav til effektivisering i offentlig sektor. Så hvor mye skal dere kutte der, og i hva? Samlet sett så har vi nordipengebruk som ligger ca. 5 milliarder lavere enn det som regjeringen foreslår, og for så vidt da 6,5 milliarder lavere enn det forliket innebærer. Blant annet så har vi det vi kaller en ABE-reform, nemlig et effektiviseringskutt i statlig sektor. I tillegg så ser vi at fylkeskommunene har hatt god økonomi de senere årene. Vi ser at det har store disposisjonsfond. Vi mener at også fylkeskommunene kan effektivisere, og vi har lagt inn 1,1 milliard på det, sånn at blant annet da, så er det masse mer stort og smått som ligger i vårt alternativ, men det kan vi nå sikkert diskutere mer, men det poenget er at vi mener at det er viktig at vi også tar effektivisering i offentlig sektor på alvor, sørger for å ruste oss for fremtiden, for det egentlig da handler om er jo at vi gjør grep nå som er bidrar til å sikre velferden i fremtiden. Orten. Jo, men offentlig sektor hadde en veldig kraftig reduksjon i innsparing i 2022, fordi at da kompenserte vi ikke for den prisveksten som var, og det er for så vidt i tal mye større enn dette som Orten nå driver og snakker om. Hvis vi skulle fortsette å gjort som Orten nå vil, ja, da måtte vi sakte opp sykepleier, vi måtte sakte opp folk som jobber i fengsel, og vi måtte sakte opp politifolk, og det er konsekvensene. For når Høyre satser litt på politi på den ene hånda, så tar de det inn igjen med den andre, og det er ikke troverdig politikk. Kanskje. Så er det også sånn at for SV sin del så var det ikke et mål å skulle øke oljepengebruken ytterligere i det budsjettforliket her, selv om bruken av oljepenger i det forslaget som ble lagt frem fra regjeringen er helt ansvarlig og helt innenfor det økonomiske handlingsrommet som vi har. Men vi hadde, som også Pollestad var inne på, forslag til inndekninger som det er regjeringen er uenig i. Men som jeg mener, altså, for eksempel da kutt i Nye Veier som ville bremse satsingen på motorveier, som både er politisk prioritering, fordi vi må også tørre å prioritere vekk fra noe som ville gitt en god klimaeffekt, men som også kan dempe noe av det presset som er på norsk økonomi, sånn at det hadde vært en mulighet, men der vil ikke Arbeiderpartiet og Senterpartiet komme oss i møte. Vil dere ha kommet dit, Orten? Vi har jo lagt frem våre forslag nå, basert på det reviderte budsjettet som regjeringen har lagt frem, og gjort våre prioriteringer. Så det å kutte i Nye Veier synes vi ikke er noe spesielt god idé, hvis det er det som er ute og fisker dette her. Vi mener at det vi har foreslått er å fortsette en løpende effektivisering av offentlig sektor. Vi trenger å gjøre det, både for at vi må holde igjen noe på pengebruken nå, men ikke minst for å ruste oss for fremtiden. Det mener vi er viktig. Vi har gjort det i revidert budsjett i 2022,
Da tok vi ned 5 milliarder. Vi gjorde det nå i alternativt budsjett for 2023 og i revidert budsjett for 2023. Så for oss så er det en gjennomgående ønske om å holde i noe igjen, nettopp for å avta av noe av det presset som er i norsk økonomi, men samtidig er vi rustet oss for fremtiden. Problemet med Høyre er at de prøver å fremstille denne relativt lille forskjellen som liksom forskjellen på rett og galt. Og det er det ikke. Høyre har om lag samme oljepengebruken som oss, men de har noen politisk smertefulle kutt som de må tåle at blir diskutert konsekvensen av. Men skal vi si hurra for den lille forskjellen som gjør at vi i hvert fall får folk i studio til en meningsbrytning, takket være Kari Elisabeth Kaski, finanspilot, politisk talsperson for SV, Geir Pollestad, finanspolitisk talsperson for Senterpartiet, og Helge Orten, finanspolitisk talsperson for Høyre.